Panasonic. Hei, Eivind her. Velkommen til Panasonic Convention 2015. I år befinner vi oss i Frankfurt, hvor Panasonic introduserer sin produktlineup for 2015, og vi har alt fra vaskemaskiner, skjønnhets- og lydprodukter, til TV og kamera. I løpet av de neste par minuttene så skal vi gi deg en rask gjennomgang på de nyeste produktene og de beste innovasjonene. Bli med! La oss starte med en av de mest populære produktgrupper, TV. Eller som vi kan kalle det, 4K-TV. Og nettopp her så vil Panasonic gi deg alt det du måtte trenge. Vi starter på CX400-modellen, som er en basis smart 4K-TV, som er en perfekt introduksjon til 4K-universet. CX700-serien er vår kjerne 4K-modell, og den er fullt pakket med vår aller siste Firefox-operativsystem og et super bright panel. CX800-serien er vår flaggskip 4K Pro-serie. Panasonics lokal dimming-teknologi har blitt en av de viktigste egenskapene på Panasonics sine TV, og i 2015 har enda flere modeller fått nøyaktig denne egenskapen. Panasonics ingeniører har arbeidet virkelig hardt å være markedsledende innenfor å levere de beste fargene med DCI-skalaen. Og i de nyeste modellene så kan vi levere DCI-prosent helt opp til 98%. I kategorien lyd er det mange nyheter. Blant annet så er det Panasonics nyeste nettverkshøyttaler, det er All Series. Den nye soundbaren All 70 er den seneste tillegget til familien, og med den nye All 2-høyttaleren kan du sette dette sammen til et komplett surround-system med trådløse nettverkshøyttalere. PMX100 er noe av det ypperste man kan få innenfor mikroanlegg, og kan selvfølgelig også brukes sammen med All Series-høyttaleren. Også mange av Panasonics nye Blu-ray-spillere støtter 4K-oppskalering og kan utnytte nye 4K-standarden til det fulle. Nå har vi vist deg mange spennende og flotte nyheter. Hvis du lurer på noe, legg gjerne inn en kommentar under videoen. Hvis du vil vite mer, gå på panasonic.no. Tusen takk for at du så på. Vi ses.